Kødder du, eller? Skal du folkens... Men jeg ser nå på videoen når jeg redigerer at jeg tror jeg recordet liksom litt for sent. Fordi kameraet bare... Wow! Jeg vet ikke hvilken tøyt på... Jeg vet ikke hvilken del av døgnet det her er, fordi kamera, hvis jeg legger merke til resten av videoen, så er det skikkelig sånn party. Det er sånn lyset skrur seg på av hele tiden, så er det sånn... Det er det ikke nå, da, tror jeg. Det er i hvert fall det gjennom hele videoen, så det beklager jeg. Også litt lyden, men det er ikke det viktigste. Det viktigste er liksom... I videoen, så ja, håper det går bra. Hei, sang, folken. Ser dere her, eller? I dag, eller nå, er det endelig en ny video. Sorry hvis det litt lite video og sånn, men ja, det er kaldt, det er vinter, det er skole, det er mye greier, ass. Hadde jeg hatt et friår, da skal jeg love dere, da hadde jeg lagt et video oftere, men jeg er dessverre på skolen, så... Sitt her, da. Jeg fikk faktisk hjem, helt hjem ekspress i dag. Denne gang, så jeg fikk den på døra i dag til klokka 7, så da slipper jeg å stikke bort på jokeren her. Men ja, her er da, hva skal jeg si, jeg tror det er min vinter junkyard unboxing. Dette er liksom fokus på vinter, eller høst, eller kaldt, generelt. Fordi det som er greia, jeg har ikke kjøpt liksom badeshorts og liksom solbriller og sånne der sommervibes greier nå, altså. Jeg har kjøpt litt sånn der, litt mer sånn der, det blir vinter, så... Jeg gikk så veldig, men jeg har ikke kjøpt den der de tjukkeste North Face-jakkene, det er gult, men jeg har bare kjøpt noe liksom genser og lignende, så det varmer litt på kroppen, ikke sant? Så ja, jeg tenkte bare at vi skal åpne her, nå, så dere får spenne beltet fast, og ta litt sånn der popcorn eller julebrus. For dere som ikke drikker julebrus i november, dere er dumme, dere kommer til å angre. Men det går bra. Men ja, ta nå en hva du vil for å kose deg med denne videoen her. Skal jeg åpne litt junkyard pakke for dere. Ok. Vi starter med å åpne greia her. Se her da. Og det totale beløpet jeg har brukt på hele greia her er 1600. Bare så det heter. Så ja, hvis dere lurer. Oi. Jeg har fått noe sånn angreskjema her, men det er hvis jeg angrer, så ja, det tror jeg egentlig kommer til å gjøre. Forresten, ja, folkens. Jeg er litt tørr på leppene, men når jeg er her borte, så må du huske å subscribe. Det var kanskje litt feil. Jeg er litt tørr på leppene, så I need that shit. Ok, vi starter rolig. Med en t-skjorte. Det er ikke så veldig sånn der... Dette er ikke så veldig mye vinter å gjøre, men jeg har bare hatt lyst på en t-skjorte, fordi... You know, t-shirt is important. Håper jeg bestilt riktig størrelse, da. Jeg har valgt et dilemma når man bestiller på dette her, at man liksom for smått eller for stort. Denne er medium. Så medium t-skjorte er det jeg bruker. Satt på at det pleier å funke. Så det er en enkel easy. Champion t-skjorte. Det er sånn mørkeblå, eller svart. Ser du faktisk ikke her, det er så mørkt her. Jeg måtte bare kjappe meg om å spille denne videoen her, fordi det er sånn... Jeg kom hjem fra skolen her i dag, det var lang dag, og klokka 4, eller sånn kort over 4 eller noe nå. 16:10, så det er liksom om 30 minutter, så er det sikkert helt bekert ut, ikke sant? Så jeg må bare kjappe meg. Ja, en hvit, men ikke en hvit t-skjorte. En svart, mørkeblå t-skjorte med sånn hvit skriftgreier. Det kan vi da bare ta på. Jeg pleier å bruke det samme inntrykset. Dere slipper å se meg bare sånn som mellomtere. Bare se meg at jeg liksom bare får det på med en gang, så... Jeg vet ikke om den filmtriksgreia er så realistisk ut, men jeg prøver å redigere så bra som mulig. Men ja, her er da t-skjorta. Reiser meg opp. Passer bra, som vanlig. Medium er easy perfect. Ja. Føler den. Den er digg. Helt annet tørste, så det er ikke noe skryt på den. Ok. Neste er en ganske svær greie. Wow! Fått mye greier. Et til andre skjema. Slik, gjør du bytte og retur? Ja, det er hvis jeg skal bytte og retur. Rolig, jeg har fått sånn Christmas stickers. Er det sånn etterpå godt norsk? Juleklistermerker. Er det ikke, jeg vet, nei, det er kanskje ikke Christmas. Det er litt sånn rødt og grønt og sånn. Chill, junkyard. De har faktisk gule. Sjekk på det her, da. Det er kvarst. Ok. Ja, da fikk jeg de. Ja, det neste jeg skulle ta er ikke en tørste. Det er en genser. Fra Nike. La oss bare åpne den. Ja, men den genseren her er altså da hvit, om du ikke ser det. Jeg håper det passer.
Jeg tror den skal gjøre det, fordi jeg har bestilt den i large, var det ikke? Large? Ja, jeg har bestilt den i large. Hørste, jeg bruker en medium, og så finnes det i large. Jeg vet ikke hvorfor det er annerledes, men det er digg i hvert fall å ha romslig, så jeg ikke sitter liksom som et skudd eller hva etter. Ok, så nå skal jeg bare ta på den, så da tror jeg bare gjør sånn her. Vi bare bretter den fint sammen. Sånn. Og så bare... Åh, rolig, den her var digg. Det var litt skikkelig digg, sånn... Ja, ok, jeg kommer snart. Den er sånn skikkelig sånn digg stoff. Ja, jeg føler det passer. Sitter liksom. Den er jo romslig. Kan liksom bare, ja, ta den på her og knyte. Kan liksom bare... Men, ja. Skal se her da. Det likte jeg bra. Så, det var digg. Neste ting. Skal se her da. Det er sånn en genser fra Fila. Så la oss bare bytte den her, eller den her. Det er rolig. Den er også digg. Den er digg stoff inne med nye genser. Det er sånn her. Ah, det er sånn digg. Ja. Vanlig genser. Jeg likte den. Se da. Oi, nå har jeg glemt å vise dere. Prices. Skal vi se her da. Skal bare finne those prices. Ok, så her er det det kostet. Skal vi se her da. Jeg vet ikke hvilken av de genserne her som er hvilke. Ok, men Tersta, den Champion Tersta jeg har på meg nå er enten 239 eller 174. Og så er den genseren jeg har på meg nå enten 479, 359 eller 349. Alle jeg har kjøpt her er på rabatt forresten. Så det er egentlig ganske bra. Så ja. Det var jeg ganske fornøyd med. Så, til sammen ble det 1600, men jeg husker ikke hvor mye hva kostet hva, eller hva man var. Så det var den genseren her. Og så er det en genser tilbud. Nå skal jeg bare ta på meg nå. Au, det er faktisk vondt. Oi, jeg fikk noe på meg. Dette er en Lee genser. Bare vanlig plain, uten hette denne gangen. Så det er sånn der... Nok en gang, digg stoff inne her, som alltid. I feel like a new man. Det er alltid digg med nye gensere. Nå er det bare en ting jeg har igjen. Ja, men den da. Skal jeg nå vise på meg. Nå ser jeg ut. Det er bare en ting til, det er en tørste fra Lesse, så da kan vi bare ta den på. Det er sånn her. Ja, normalt Lesse tørste. Den er egentlig passe bra, decent. Ja, det ble mest genser, men det ble to tørster også. Tre genser og to tørster, så de genserne her blir i hvert fall brukt denne vinteren. Og håper at alle dere har en bra vinter og kommer på skøyter og ski og hva dere liker å gjøre. Eller er inne i stua og game litt Fortnite eller se på Netflix. Jeg vet egentlig ikke helt hva dere gjør, men ha en bra vinter. Det er fint å være litt ute da, kanskje. Spille litt sånn der ishockey og sånn. Skøyter. Så, hvis dere likte denne unboxing-høl-gra-høl-høl, jeg vet ikke hva det heter. Men ja, hvis dere likte, så må du huske opp. Bang! Smelter den her knappen. Så, snakkes vi i neste video. Dette var fra Gymklær, det er ikke en sponsor-video, men... Jeg bestiller alle klærne mine der fra, uansett, så ja.